Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom og serien min Nina Syrom. I denne episoden fra syrommet mitt så skal jeg vise deg hvordan du leser Lutherlå-mønsteret ditt. Mønstrene kommer jo i disse små figurene som du tegner ut til din egen størrelse, basert på 2 mål, brystmål og hoftemål. Det er ingen sømbeskrivelse med, men det er veldig mye informasjon i selve tegningen. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom med deg hvordan du leser mønsterbeskrivelsen basert på de symbolene som du finner i tegningen. Jeg kommer til å gjøre dette basert på den engelske innholdsfortegnelsen, for dessverre, sånn som det er i dag, så er det mye mangler og mye feil i den norske oversettelsen. Så jeg tar det på engelsk, men det spiller ingen rolle. Den første tingen jeg vil anbefale at du gjør, det er at du tar en kopi av denne siden. Jeg har gjort det, jeg har til og med laminert den, sånn at jeg hele tiden har den foran meg når jeg skal sy. Den er veldig grei å forholde seg til. Så jeg lurer på, jeg begynner rett og slett med bare å slå opp et mønster. Her for eksempel. Dette er en jakke jeg har tenkt å sy. Så jeg kan jo slå opp her. Det første vi kan begynne med, det er jo rett og slett å begynne fra toppen. Det er jo at A, det er altså forstykket. A er forstykket. B er bakstykket. Og C, det er side. Hvis du har et sidepanel her, så ville det sidestykket, det ville hett C. Hvis en del er merket med en D, ja, nå finner jeg ikke opp alle de, men er det en D på mønstret ditt, da er det et skjørt. Er det en E, så er det et erme. Er det en F, det bør jeg vel ha her et sted. Så er det en mansjett. Nei, denne har ikke mansjett. Men F er altså en mansjett. Og G, som her, det er en krage. H, det er et belte. Eller linning. K, det er en lomme. Og da skal jeg vise her. Her har vi en lomme. Og den bokstaven står alltid i nærheten av krysset, der hvor du skal stikke inn stiften din. Og her er 2 bokstaver. Her står det A, K. Da må vi sjekke på listen vår. Da så vi at A er forstykket, K er lomme. Så det er altså lommen til forstykket. Sånn kan du sette det sammen og se det. Nå skal vi se. Så det var K. L, det er altså et bærestykke. Nå er det ikke bærestykke på denne, men det som menes med et bærestykke, det er for eksempel nesten alle herreskjorter har det øverst bak. Et bærestykke. Og jakker. Du kan ha det på flere, og øverst på dongerijakker. Så det er et bærestykke. M, det er en kåpe eller en frakk. N er en sløyfe. O, det er en plissert del. Så det er altså hvis du har et skjørt med plissé, og da er det ikke rynker. En plissé, det er når du har legg bortover. Altså ikke rynker, men legg. Altså plissé. P, det er en genser, sånn type pullover-genser. R er jeg litt usikker på innsett. S, det er det som på engelsk heter trim, men på norsk så er det kanter. Og særlig hvis de er et annet stoff, så kommer de i egen del. Og da heter de en trim på engelsk, eller en kant. T er en volang, altså en kant som er rundskåret. U er en løs krage.
Y er en lommeklaff, og Z er bukser. Hvis det står sånn som her, 1X, da betyr det at du skal klippe en av den, men hvis det står 2X, så skal vi klippe 2. Så er det forklart at en tomme er 2,54 centimeter. Og så går vi over på den andre siden av forklaringen, hvor det er flere deler som forklares. Og da er AA en kep, BB det er et slips, CC det er en løs del, DD er et knytebånd, EE det er et jakkeslag, FF er en hette, GG det er et grunnmønster, et litt sånn basismønster, HH det er et legg, HM det er altså midt bak, LL det er knappestolpe, MM det er kantbånd LR blonde, NN er bluse, OO er sånn skulderstropp, og PP det er en spenne heter det, clasp på engelsk, det er en spenne på norsk, RR det er rysjer, eller det heter rysjer, eller sånn frynsekant, SS er bolero, ST det er belegg, TT det er en peplum. På norsk så kan det oversettes med tunika, men som regel så er meningen at du har en tunika eller et skjørt med en tilkoblet volang. Det er som regel det en mener med en peplum. UU er jakke. VM det er altså midt foran. VV er en kjole, og W er en vest. Og så er det de andre symbolene som kommer under her. Da vil jeg prøve å vise det på mønsteret samtidig, at den pilen som er markert, det er trådretningen på stoffet. Og hvis vi har en lang stiplet linje, så er det altså en brett, og det er et dårlig eksempel her. Vi ser. Her ser vi det. Dette er midtstykket bak faktisk, det bakstykket. Her ser vi en lang stiplet linje, så det betyr at denne delen skal klippes mot brett, og dette er midt bak HM. Hvis det er en lang heltrukken sort linje, så er det kuttelinjen, klippelinjen. Og det betyr at når plagget ditt er ferdig sydd, så er det der du måler størrelsen. Det er det som er ytterkanten av plagget ditt. Og det er det som er sømmen på plagget ditt. Så det betyr at i tillegg til dette, så må du legge til sømmånd. Og da legger du til det sømmåndet du selv ønsker, men da må du sy med det også, for å få ut plagget i rett størrelse. Hvis du har bølger, det har vi her for eksempel, så betyr det at dette området her skal rynkes inn. Og her ser vi også at det står en F der og en F der. Vi kommer jo til det på andre siden, men det betyr altså at de delene skal sys sammen. Så det er en syrekkefølge når det er små, tynne bokstaver. Det neste, det er en liten stiplet linje. Det har vi for eksempel her. Det betyr at det skal sys en stikning. Etter at sømmen er sydd, etter at stoffdelene er sydd sammen,
så skal det altså syes en stikning på den ene siden, og da vil det også være naturlig å brette sømmene den veien og sy gjennom sømmene. Så var det strikk. Jeg vet ikke om vi ser det her. Men strikk er altså den siksakken med en strek opp og en strek nede. Nei. Det har jeg ikke eksempel på akkurat nå, men en strikk, altså det er det neste, og så kommer det neste, som er belegg. Og det er altså et skravert område. I noen tilfeller, sånn som her, så er mønsterdelen tegnet helt ut, og det er skravert hva som skal være belegget. I andre mønstre, jeg tipper denne kåpen her, eller jakken. Her er det ikke eget mønster for belegget. Her må du først tegne opp forstykket ditt, og så må du etterpå tegne av det som skal være belegg. Og når det gjelder belegg, så må du også ta hensyn til at noen belegg skal stabiliseres. Og det må du bestemme selv underveis. Det neste det er glidelås. Og det er markert med en litt sånn firkantet siksak som ser ut som tennene i glidelåsen. Og der var jeg heldig, for der har vi det her. Der er det glidelås, og en markering på at den skal være 15 cm. Cirka, det betyr omtrent. LI, det betyr venstre del. RE betyr høyre del. En liten V, det betyr foran på ermet. Og det er alltid markert når du har et erme, så det er alltid markert med en V hvor innsettingspunktet skal være foran. Den store stjernen, det er en trykknapp. De 3 sånne krokene, det er altså hekter. Og A til A og B til B, det er altså syrekkefølge som du finner det i. Og når du finner en vinkel som er rett, sånn, så betyr det at den skal være 90 grader. Hvis vi ser på mønstret her, skal jeg prøve å lese hva dette er. Så begynner jeg her med at dette er NN. Og NN, det er en bluse. Jeg ser på symbolet her, ja det har ikke jeg sagt. Symbolet her betyr at den er tilpasset for tynne figurer. Når den er skravert, så er det for større figurer. Hvis det er en sånn strikkesymbol, så er den beregnet for stretchstoff, eller du kan bruke den som basis for en strikkeoppskrift. Hvis det er en krybbe, så er det for gravide. Og hvis det er en sirkel som er halvt sort og halvt hvit, så betyr det at det er kontrastfarger. En ting til jeg må nevne, og det er at det er gitt et anslagsvis stofforbruk her. Så alle de tallene som står her, det er anslagsvis et stofforbruk ved gitte mål. Og de målene, de står foran i permen din. Jeg mener det var et brystmål på 90 og hoftemål på 100. Og jeg mener at denne var laget for 68 cm høyde. Og så det betyr at for å lage toppen, nummer 108, den, så regner de da til den størrelsen at det går 85 cm av et stoff som er 150 cm bredt. Mens for det er altså skjørt. For skjørtet her, så er det altså 2 farger, det er kontrastfargen også. Så av hovedfargen så vil det gå 90 cm av et 150 cm bredt stoff, og kontrastfargen så vil det gå 45 cm av et stoff på 150. Og det ser vi her, da er altså kontraststoffet her, på begge de 2 sidene, og hovedstoffet er resten av skjørtet. Så hvis vi bare tar for oss nå da, denne blusen, så er det altså NN, det er en bluse. Det er samme blusen for 105 og 107, så da tar vi en titt for å se hva som er forskjellen.
Og da ser vi på tegningen at det ermene som forskjellen. Og da kan vi se på ermet her også, det ermet, at 107 skal klippes 18 cm, cirka 18 cm opp fra bunnpunktet. Og den rysjekanten ERR, det er altså ermet for og RR, det er også rysjer. Den skal i kontraststoff. Det skal klippes 2 stykker av den, og den tilhører altså mønsterbit nummer 107. Og i tillegg så skal den rynkes inn. Hvis vi ser her, så forholder vi oss der til B, det er bakstykket. Dette er midt bak. Det skal en cirka 30 cm lang glidelås i ryggen. Her er det et belegg bak i nakken, og det heter ST, og det er helt riktig, det er belegg. Og det står her, når du skal lage det, at det er 2 cm ut på skulderen. I tillegg så har vi en informasjon her om at det er et A-punkt her, og det er en liten A, så da finner vi nok den igjen på forstykket der, for de punktene skal sy sammen. Og sidesømmene skal jo da sy sammen. Og hvis vi ser på selve ryggen her, så ser vi at den er delt hele veien ned. Så ryggen skal det altså klippes 2 stykker av speilvendt. Og da må vi legge til sømmen bak i ryggen. Mens forstykket, forstykket, har en lang stiplet linje her, midt foran. Det betyr at den skal legges mot brett og klippes ut, sånn at du får dobbelt forstykke. Jobber du i veldig glatte stoffer, så kan det av og til lønne seg å tegne ut mønster dobbelt. Så da bretter du papirarket ditt, og så klipper du ut, og så bretter du ut igjen, så har du full størrelse. Her skal det også et belegg, ST, og den er også gitt med 2 cm her. Så er det et brystinnsnitt her, og den er skravert også, og det er jo fordi at det blir liggende, den stoffmengden blir liggende bak på stoffet etterpå. Du klipper ikke vekk det stoffet, så da blir jo det også et belegg på innsiden. Så har vi alle pilene våre, som viser da trådretningen. Noen ganger er krysset på utsiden av mønsterdelen, som for eksempel her. Da står det her H, det er linning. Den skal du klippe en av. Men vi må legge merke til at her er en stiplet linje, og det står midt foran, så det betyr at vi skal også klippe den mot brett, sånn at den blir dobbelt så lang. Så ser vi her, og det er litt vanskelig å lese, så vi må se litt nøye på dette. Her står det HM, altså det er midt bak, pluss at det er plassert 2 knapper der. Så det må vi også huske på. Så hvis du tar litt tid og ser på mønsterdelene dine grundig, og leser teksten sammen med symbolforklaringen, så finner du veldig mye god informasjon i mønsterboken din. Jeg håper du synes det var nyttig. Hvis det er noe du synes var uklart, så håper jeg du vil legge igjen en kommentar eller et spørsmål, så skal jeg klare opp i det. Og så håper jeg det at hvis du har sett hele filmen så langt, at du har lyst til å klikke på den der abonner-knappen, og etterpå på bjellen, sånn at du får varsler når jeg legger ut nye filmer.